Se, men ikke røre, kamerat. Så, hva kan jeg gjøre for deg? Pappa leter etter tegneserie. Hyggelig at han endelig leser på barneskolenivå. Ja, har du Kim Kakerlakk? Hvorfor lurer du på det? Jeg har alle unntatt nummer 1. Nei, altså, så da er du vel Kimi Kås aller største fan? Så, hvem er Kimis største fiende? Joy-brødrene. Hva er Kimis eneste svakhet? Neonlysene dome. Hva skjedde med nesten? Feil i klart nummer 136. Lurespørsmål. Det var i nummer 136. Amazing! Han er en av oss. Men hva med nerdehåndtrykket? Sjekk det her! Ikke godeste! Bare se her! Oi, utgave nummer 1. Det er nydelig. Pappa gleder seg til å finne ut hvordan Kimi blir kakerlakk. Og du våger å kalle deg fan? En radioaktiv kakerlakk krabbet ut av den stikkende sakkeskuffen og beit ham! Benny! Radiogreier. Det er det hva samme spilleblad mangler. Tusen takk, Superchat. Tusen takk. Kimi Broderick! Kjippa kakerlakker! Kom her! Kom tilbake med det! Dr. Wasabi? Radioaktive billeekskrementer? Tenker du det samme som jeg? Wasabi ødela min heimskål. Han skylder meg en tid. Dette kommer vel ikke til å gjøre slutt, mamma. Jeg har nemlig vondt nok allerede, jeg. Dette går helt fint, sjef. Ja, mamma. Ja, mer stråling. Kom igjen. Sorry. Det er faktisk jeg som skal voteres her. Ikke deg. Å ja, det er sant. Har pappa gjort feil, sjef? Ja, mamma gjorde feil. Mamma gjorde veldig feil. Hjelp! Mamma, få det monsteret bort fra meg, for det suger ut hele livskraften min. Kommer, sjef. Hjelp! Wasabi! Hvis dere aper vil ha vekk de skal, lar dere oss passere. Lik dem seg skyldig. Vi passer på hodet for dere og rører oss ikke av leken. Sorry for bråket hvis dere hører. Men unnskyld hvis dere hører. Egentlig så høres det ut som en vanlig 11-åring. Kanskje vi skal se en biljard? Hva som helst. Delt på alle tre, selvsagt. Pluss administrasjonskostnader. Så større. Eller før det begynner å legge egg i noen. Så gærent.